Mitt navn pater Sigge Markussen. Veldig hyggelig at så mange har meldt seg på kateketseminaret denne gangen. Noen av dere kjenner meg veldig godt. Noen kjenner meg sånn, kom si, kom sa. Noen aner nesten ikke hvem jeg i det hele tatt. Nei. Veldig kort og fortalt, jeg 56 år gammel om et par uker. Ble ordinert i denne kirken i 1996, 10. august. Har da vært prest i 26 år. Jeg er født og oppvokst i en katolsk familie, og har også vært kapellan her i denne domkirken i 4 år totalt sett, fra 96 til 2000. De siste 2 årene var jeg også sogneadministrator i Haugesund. Akkurat per i dag så er jeg sogneprest i Arendal, San Franciscus Xaverius menighet i Arendal. Driver en barnehage, eneste katolske barnehagen i Norge. Driver en barne- og ungdomsskole med 240 elever, 35 ansatte. Vi har 20 barn i barnehagen og 7 ansatte. Driver en menighet med ca. 2800 menighetsmedlemmer fra mellom 70 og 80 nasjonaliteter. Og driver også et arbeidssenter i Caritas Arendal, opprettet Caritas Arendal Infosenter. Og der har vi også til sammen 2 ansatte. Så det er mye som skjer i Arendal. Og en del av det skal jeg dele med dere i dag, både nå og ikke minst også etterpå. Spørsmål tar vi heller etterpå oppe. Jeg tror nå må jeg bare rase gjennom det jeg skal gjøre. Egentlig pleier jeg å bruke kirkerommet minst 1 time. Og av og til bruker jeg også over 2 katekeseøkter eller 2 undervisningstimer når jeg har barn fra skolen i kirken. Jeg elsker å bruke kirken som katekeselokale, fordi det er så mye spennende å se og oppleve her. Kanskje spesielt når jeg har førstekommunionsbarn, så bruker jeg en litt sånn Markus-evangelist-tilnærming til ting. Han var sånn som gjerne avsluttet alle Jesu fortellinger og sånt, men «Shh, ikke si det til noen! Dette er bare for dere!» «Ok!» Og det elsker barn. Særlig når de går i 3. klasse. De vet noe som mamma og pappa ikke vet. Ja. Så da ble jeg si, det dere får lære nå, det kan ikke mamma og pappa. Okay. Og da blir det, for da kan de gjerne. Og hva er det som skjer da, automatisk? Jo, da bobler de, da må de fortelle det. De klarer jo ikke å holde på en hemmelighet. Nei, da kan de være kateketer for sine små. Og vet du ikke det, eller? Hallo? Ja, eller mamma eller pappa, sånn. Så vi begynner gjerne i våpenhuset, alltid. Og da pleier jeg å si at det huset dere, eller det stedet dere står nå, det eksisterer ikke. Og da blir det litt sånn molefunkende. Og særlig også når jeg har gymnasiaster, liksom de 3. videregående. De står jo her. Nei, dette stedet eksisterer ikke. I katolsk teologi eksisterer ikke dette stedet. Dette er et våpenhus, ble innført i Norge på grunn av vikingene, som ikke klarte å holde fred. De hadde det med å drepe hverandre litt her og litt der, og også i kirken, og det var litt uheldig, i og med at det var vekslet hus, og en biskop måtte veksle kirken om igjen, og så ble det påbudt ved tinglov at alle våpen og redskap skulle leveres inn i et eget egnet hus utenfor kirken. Og etter hvert som man bygget nye kirker, så bygget man da et våpenhus tilknyttet kirken. Arkitektene i 2022 tegner norske kirker. Våpenhus står det. Det er sjelden våpen her. Jeg hadde en periode på 90-tallet jeg kalte det mobiltelefonhus, for da kunne jeg levere en mobiltelefon. For det var veldig... Men nå som vi har VIPs-kollekter, så er det litt dumt at de har lagt fra seg mobiltelefon, så da må de ha den med seg inn. Okay. Så i utlandet er jo det ofte en entré, eller et vindfang, eller tilsvarende. Våpenhus eksisterer ikke. Så det er det første de lærer, at der hvor de er nå, der er det ingenting. Her eksisterer ikke. Så bruker jeg en annen metode, og det begynte jeg med for et par år siden, fordi mange barn elsker å regne. Matematikk er veldig spennende. Jeg er ikke mattelærer selv. Jeg underviser i kristendomsfaget på barneskolen og ungdomsskolen. Men matte er jo litt gøy likevel. Og det er litt viktig å tenke på litt sånn symmetri og mattestykker. Og det er masse mattestykker i en kirke. Vi kan begynne bare her. Er det et mattestykke? På hver side er det et vivanskar. Hvor mange er det? 2. Er 2 et hellig tall? Nei. Ok. Heldigvis er det ikke 3 i denne kirken. Det er 2. Men hvorfor har vi vivanskar? Hvorfor er det egentlig vivanskar? Hva er det som er i vivanskarene? Det er dåpsvann. Hvor kommer dåpsvannet fra? Fra døpefonten. Hvor mange døpefonter er det i en kirke?
1. Ok, første mattestykke i dag er 2 pluss 1 er 3. Er 3 et hellig tall? Ja, treenigheten. Ok, første mattestykke løst. Veldig bra. Og så kan vi dra dette mange ganger. Okay, det er 6 lys der, 6 pærer der. Hvor mange blir dette sammen? 12. 12 apostler. Wow! Ingenting er til for hvor mange lys er det her? Ok. Det er 5, 10, er det 20? Nei, 15. Nei, så da dropper vi den, for den passer ikke inn i stedet. Vi må bare skynde oss gjennom matteleksen våre og alt annet. Så nå går vi like innenfor kirkedøren, for nå kommer vi inn i kirken. Det er viktig å lære barna, de skal knele og så videre når de kommer inn i kirken og greier, men akkurat når vi har sånn katekesegjennomgang, så det er ikke det at vi skal ikke ta, vise respekt og slikt, men da må vi tenke litt andre praktiske ting. Så da tar vi det etterpå, for da har de lært litt mer om helligheten i kirken og sånt. Da er vi inne i kirkerommet, og kirkerommet er veldig spesielt, og hver kirke har sin egenhet. Det er veldig få kirker som er like. Dere kommer fra forskjellige menigheter og har forskjellige kirker. Dette er vår kirke, domkirken vår. Og den har sin måte. Den er litt annerledes nå i forhold til da jeg ble ordinert her. Litt andre farger, litt andre benker og så videre. Men sånn er det. Vi forandrer litt underveis. Men her er det også masse spennende å ta fatt i. For det første så har vi skriftestolene på hver side. Noen kirker er skriftestolen plassert i midten, noen er de kanskje flere enn to. Så det kan vi bruke litt. Og da kan vi gjerne bruke litt tid til å snakke om skriftemålet sakrament. Hvis vi ikke skal ha det som første økt, så venter vi med det til vi skal ha om sakramentene. Og da er det veldig greit at de får lov til å gå inn i skriftestolen. Se, hva er dette for noe? For det er litt mystisk. Jeg husker første gang jeg skulle skrifte. Jeg var jo livredd, men det er jo fordi at jeg kjente jo presten. Han var jo hjemme hos oss nesten hver en gang i uken. Så han kjente jo for mor og far og brødrene mine og tanten og onkel og farmor og far for alle hele slekta. Så hvis jeg skrifte, så ville han jo hver gang han så meg, han er håpløs. Du store synder, jeg tror ikke jeg gjorde så veldig mye galt, men det var så følte sånn når presten var, det var så, ja. Så det er litt greit å avmystifisere, liksom, ja, her sitter presten, her kneler du, dette er en stola, her er det gitter, og så videre. Og så kan man gå gjennom skriftemål. Så kan alle barna få lov til å prøve, og ikke være prest, men prøve å sitte på prestestolen og knele på. Så har du liksom drept den der mystikken. Da har de fått prøvd det, og så er ikke det så veldig spennende å teste ut dette. Ellers så kan det hende at man risikerer at barna sniker seg inn og prøver, og så er det kanskje 10 barn inne i prestedelen, og da kan det bli litt trangt. Ja. Så vi går enda litt hakket videre, slik at du får litt bedre vidsyn i kirkerommet. Så kommer vi litt videre. Her er det også masse vi kan bruke. Vi har en sarkofag-relief som vi fikk i gave, som er murt inn der. Det sto egentlig her borte før. Det er egentlig et dåpsrelief, men det ble satt bak her. Fordi opprinnelig, det kan vi også bruke. I vår kirke, San Francisco Xavier kirke, har vi fortsatt restene etter døpefonten som stod bak i kirken. Og det kan vi også bruke, jeg husker ikke, det er så veldig mange andre kirker hos oss lenger som har døpefonten bak, for alt er flyttet fram på grunn av 2. Vatikankonsil. Men det er også litt viktig greie å tenke på utenfor kirken, innenfor kirken. I vår kirke i Arendal så har vi nemlig et slags kapell, et rom under orgelet, hvor støpefonten sto. Det var et rom definert utenfor kirken, innenfor kirken. Fordi man hadde ikke lov til å være inne i kirken hvis man ikke var døpt. Ok, så det fant man dåpskapell utenfor, men så ble dette litt upraktisk. Jeg skal prøve å ikke snakke for fort, det lovte jeg. Det er vanskelig, jeg blir så giret. Så da måtte man definere arealer inne i kirken som egentlig var utenfor kirken, men likevel innvendig. Og dette her var det. Her var det et gitter opprinnelig, som gikk ut fra veggen opp her, og her stod den opprinnelige døpefonten i begynnelsen da St. Olav domkirke var. Og derfor når vi fikk dette reliefet i forbindelse med Pave Johannes Paul II's besøk i 1989, så ble det satt opp
der hvor vi hadde døpefonten. Men så bestemte biskopen at oljene vi bruker til sakramentene, sykesalvingsolje, krismeolje og katekumenolje, de skulle lages, settes inn i en nisje der. Da ble det ikke plass til en stein, da ble det en reliefe satt opp der. Det ble store greier for vi måtte lage ja, plass til det. Men vi kan snakke om, døpefonten stod egentlig her. Praktisk, nå er det vivann. Vi kan snakke om det også. Ok, vi går litt lenger inn. Det kan også være fint å fortelle elevene våre, barna våre, at opprinnelig var det ikke noe benker, man satt ikke når man var i kirke, man sto. I middelalderen kunne kanskje messene vare flere timer, man sto. Det var ikke ordentlig gulv, det var trampede jordgulv og greier. Etter hvert så ble det bedre forhold. På grunn av reformasjonen så ble benker innført, i hvert fall i protestantiske kirker, etter hvert også i katolske kirker. Det er fortsatt mange kirker, for eksempel i Roma, som egentlig ikke har benker. Da setter de noen plaststoler når de har store seremonier. Men benker er det. Men hva slags benker er det vi har? Jo, vi har sittebenker, og så har vi disse knelebenkene. Og hva er det de fleste gjør når de kommer inn i kirken? De setter seg ned, og så planter de labbene sine på knelebenkene. Da har jeg en liten regle som sier, den er for knær, ikke for tær. Og så prøver jeg å forklare at, nå kommer du inn, labben inn, her er det sølte. Du planter labben dine her, det blir to svære sølmerker her. Så kommer farmoren din på besøk til kirken, hun kneler ned, reiser seg opp, har den fine kjolen på seg. Og så er dine fotavtrykk på hennes kjole, det er ikke noe særlig. Ja, da skjønner de det etter hvert da. Kanskje. Det er et eller annet. Vi kan lage mattestykker i dette også, da kan det være greit at dere har regnet ut på forhånd hvor mange benker er det i kirken. Ok, og hvis det går opp med et hellig tall, så er det bra. Ja. Hvis ikke, så kan dere jukse litt, men bare få det. Fordi de elsker å oppdage ting. Og da kan vi for eksempel også begynne med at vi har jo korsveier, korsveibilder, korsveireliefer eller bare kors. Hvor mange korsveirelief er det i kirken her? Det kan rekke opp en hånd. Det burde egentlig komme med en gang. 14, ja, men barna må telle. Og så må de kontrolltelle. Og så ser de ikke fordi de kanskje er litt små, de ser ikke bak den søylen, så da kommer de til 13 der, ikke sant? Og så blir det litt sånn, det er 14 stykker, det er normalt, er det 7 på hver side. I vår kirke er det ikke det, i vår kirke er det 8 på den ene siden, og 6 på den andre siden. Det er bare litt tilfeldig, fordi at, ja, sånn er det. Så må man finne fram. Så kan vi fortelle litt om hva korsveien er. Men så har vi noen andre kors i kirken. Skal vi se, hvor mange kors er det egentlig i kirken? Da kan de bruke en ganske god stund på å telle alle korsene som er rundt i kirken. Nå, her er det jo kors over hver korsveibilde, men så er det noen spesielle blanke kors. Hvor mange blanke kors er det montert på veggen her? Det er nemlig ikke tilfeldig. 96? 12? 12, ja. Det er 6 på hver side. Disse kaller vi gjerne for enten apostelkors, eller kirkevigselskors, eller vigslingskors, eller tilsvarende, litt forskjellige navn. Men det bruker vi når vi har vigsling av kirken, og kirken skal konsekreres som hellig sted, så blir det salvet olje, krismeolje, ved disse stedene. Og mange steder, blant annet i kirke var i sogneprest i 2,5 år i Stavanger, Sankt-Svitun, der er det også lysestaker under hvert eneste av disse apostelkorsene, og på kirkevigselsdagen så tenner vi da disse lysene. Ja, sånn kan vi ja, gjøre mye ut av dette. 12. Åh, 12? Hvorfor 12? Og så kan vi repetere 12. Ok, apostler, 12 stammer i Israel. Vi kan bruke dette. Ok. Går vi enda lenger fram? Så er denne kirken ganske nylig renovert og forandret litt, så her er det kommet opp to nye sidealtere. Vi kan gjerne fortelle litt hvorfor det er sidealtere. Snakke om før 2. Vatikankonsil, store kirkemøter i Roma fra 1962 til 1965. Da var det ikke tillatt at prestene konselebrerte, det vil si at flere prester feiret messe rundt samme alter. Og da måtte alle prestene feire hver sin messe. Og hvis det da for eksempel, sånn som her i St. Olav, bor det rundt en, kanskje 20 prester i området her. Hvis hver av de skulle feire sin enkelte messe, så ville det vært vanskelig å ha bare ett alter. Da var det praktisk med flere altere. Og da hadde man synkronmesser og messer, ja, forskjellige. Og vi kan bruke mye tid på å forklare hvordan det fungerte, men her er det i hvert fall nå to sidealtere. To helligtall? Nei.
Vi har ett hovedalter. Vi kan godt kalle det også et høyalter. Da blir det 3. Ok, så det er det viktige tallet. Tallet er 3. Yes. Veldig bra. Så har vi her en ny for meg, Maria-statue. Fordi ene bak Madonna, som egentlig stod der, den er ikke der lenger. Så er Olav hengt opp der. Så det er litt nytt for meg også, men ok. Så vi kan si, ok, det er statue. Hvorfor er det statue? Vi kan bruke litt tid på å fortelle om det. I denne kirken har vi også vinduer. Hvor mange vinduer er det vi har her i kirken? Går det opp i det hele tatt, dette her? Hæ? Det er 3 der, og så er det 4, 8, 11, 13, 14. Veldig bra. Fordi 13, det går ikke ut. Så 14 er 14. telletall. Nei, ikke seg selv, men det er 2 ganger 7. Veldig bra. Så da går vi opp i symmetrien her. Da klarer vi, da landet vi der, ikke sant? Men her er det også bilder av ulike helgener, så kan vi bruke litt tid til å fortelle om helgene. Ikke nødvendigvis samme dag, da kan vi ta det en annen katekesdag. Vi snakker om helgener, hvis dere har så helgen. Alle har noen helgenbilder eller helgenstatuer i kirken sine. Her er det da Sankt Ansgar, Nordens apostel, Sognekirken i Kristiansand, Sankt Torfinn, Sognekirken i Hamar, kan vi snakke om det, Sankt Eistein, også vernehelgen for presteseminaret vårt, og han var med å bygge da Nidarosdomen, og er helgen fra Trondheim da, Nidaros. Så er det Sankt Birgitta, også Europas vernehelgen nå, fra Vadstena. Så er det Sankt Olav, Norges evige konge, og så er det Sankt Halvard, 10.43, 15. mai. Jeg har vært sogneprest i 4 år i Sankt Halvard kirke. Ja, litt øst her, sovet der i natt. Ja, det var godt å være hjemme igjen. Fint. Sankt Halvard, vi kan snakke om historien rundt det. Her er det masse symbolikker på alle bildene. Sankt Sunniva skole, og så videre, Selja, og Sankt Magnus, Orkenøyjarl. Så vi kan bruke masse tid til å se på bilder, se på, og dere kan også laste ned fra Google og greier, så kan de se på disse symbolene. Farger. Fargene er aldri tilfeldige. Vi kan bruke det også en hel katekeseøkt og snakke om hvorfor er de ulike fargene sånn? Hvorfor er det rødt? Hvorfor er det grønt? Håpsfarge, martyresfarge, himmelfargen, blå, gull, og så videre. Glorier, snakke om glorier, liljer, attributter, stein, piler, øks, sabel, salt, ja, stein, kirke, hodeskalle, mitra, stav, og så videre. Ok? Og så må jeg snart avslutte. Og så snakker vi gjerne litt om å tenne lys. Og det synes jeg er veldig fint med katekesebarna mine. At de får lov til, når vi kommer så langt, da tar det mye roligere, vi bruker ikke så kort tid på dette. Og da får alle sammen lov til å tenne hvert sitt lys. Så holder jeg et lys, og så spør jeg, hva vil du be for i dag? Er det noen du kjenner som trenger en ekstra bønn? Du bør ikke si det høyt. Du kan si det inni deg, eller du kan hviske det til meg. Eller du kan si det høyt. Og så sier de kanskje, bestemor, pappa. Så tenner vi det lyset, og så brenner det. Så snakker vi litt om hvorfor brenner vi lys? Jo, da fordi at når vi har vært inne i kirken, har vi vært ganske kort tid. Men så vil vi jo gjerne at bønnen vår skal være litt lenger hos Gud. Og da er flammen der, og lyset er der, som symbolet på bønnen vår. Sånn at når vi kommer tilbake litt senere og skal feire katekesemesse, så vil vi si at ditt lys, det brenner fortsatt der. Bønnen er fortsatt der. Og da er det kanskje, har vi kanskje tent 30 lys, for jeg har jo mellom 30 og 33 barn i førstekommunionsklassen min. Og da ser de ikke de andre 29 lysene. De ser sitt lys. Og de er veldig opptatt av det. Og så blir det litt krise hvis deres lys plutselig blåser ut da. Hvis det er gjennomtrekk i kirken. Sånn. Da kan det bli en liten krise. Livet går ikke under for det. Men det kan være litt sånn, ja. Nå står døpefonten her, den sto opprinnelig der, eller ikke opprinnelig, den sto opprinnelig bak der, men da, i min tid som prest sto den her, nå er den flyttet hit, og da har vi også påskelyset, og da kan vi bruke litt tid på påskelyset. Og da er det veldig greit å forklare litt om påskens mysterium, i den grad vi har tid til det. Det kan vi også bruke 2 katekesøkter på, hvorfor et lys, Kristus som verdens lys. Snakk om symbolikken, korset, 5 naglemerker, 5 sårmerker, alfa og omega, tallet,
det som er veldig gøy at når vi har, jeg har gjerne om dette sakramenten og sånt nå, i januar, februar, og da også på skolen, for jeg har lagt opp undervisningsplanen min ofte til å passe litt inn i katekeseplanen og sånt nå, og innenfor liturgiske året. Så når vi kommer da kanskje ut i januar, februar, og så står det fortsatt 2022, og så spør jeg, hvilket år det i år? Sier de, ja, det 2023, sier de, for det det neste år. Men det 2022 her. Oi, har jeg glemt å skifte lys? Og da blir det, åh, Patrik Svigga glemt å skifte lys. Wow, det oppdaget han først nå. Krise. Nei, dette et påskelys, og påsken 2023 kommer det et nytt lys. Og så lager vi et nummer ut av det når vi kommer til påsken 2023. Og da får de se at, oi, det kommer et nytt tall. Og da tar jeg det gamle lyset og så viser dem samtidig. Så sier de, wow, det har brent ned nesten, og så har vi et helt nytt svært lys. Ja. Kan vi bruke mye tid på det? Fantasien setter grensene, og kanskje tidsrammen også, hva dere har. Da jeg var sogneprest i Haugesund i 6 år, så først jeg kom jeg dit i 98, da hadde jeg 4 førstekommunionsbarn. Jeg hadde 3 konfirmanter. Wow, så mye tid jeg hadde på dem. Nå har jeg 33 førstekommunionsbarn i klassen, og jeg har 50 til sammen, ja, 30 og 30 konfirmantkull. Da, og, ja, så det litt begrenset hva man klarer å få inn i dem. Ja. Vi skal avslutte litt med korområdet og snakke litt om koret. Hvorfor koret er koret? Hvorfor heter det kor? Det er ikke så veldig mye kor akkurat nå, for koret sitter gjerne der oppe. Ja, det handler om et annet kor. I gamle dager så var det korstoler, munker, nonner, prester. De satt og sang tidebønner i kor. Koret, korområdet. Høyalteret. Og så er det ofte da også tallmystikken her oppe. Nå er det riktig nok også 2 lesebulter. Passer ikke inn i vårt regnestykke. Men vi kan forklare hvorfor det er 2. At det er, vanligvis er det da enkelte kirker. Sankt Paul har det. Sankt Olav har det her. Jeg er litt usikker på hvor mange andre kirker som har 2 lesepulter. Jo, Drammen har det. Sankt Leverensius har det. Men så er det gjerne på den siden her, så leses vanlige lesninger, mens evangeliet og preken er på den andre siden. Okay. Så har vi øyealteret, og så har vi da lysene. I dag så feiret vi minnedagen for Monica, og da skal ikke jeg være frekk mot søster Maria og si at hun har... Men det var jo, vi kan ikke skylle på pastor Oddvar, for det er han som var hovedcelebrant, så han kunne kanskje sagt til søster Maria, men ingen spurte meg, og jeg har ikke noe med dette, så jeg har blant meg jo ikke inn. Men det var litt feil i dag da, hvis jeg kan si det på en sånn litt diskret måte. Fordi vi bruker gjerne lysene litt bevisst, så når vi har hverdagsmesser i ingen helgner, da har vi gjerne 2 lys. Når det er minnedager, har vi 2 lys på hver side, det blir 4 lys. Og når det er festdager, har vi 3 lys, søndager, festdager, har vi 3 lys på hver side, ok? Og kanskje pastor Ode kommer til å kommentere dette etterpå med meg, og sier, åh, du vet, det er ok. Men i hvert fall, nå skal vi bruke mystikken, men 2, 4 og 6, det er jo ikke noe... Er det noe hellig? Nei, det stemmer ikke helt da. Men hva er det vi har i midten? Vi har et kors. Ok, korset er med Kristus, og Kristus er alltid mot presten, og noen som tror at dette er jo helt feil. Det har jeg hatt en kamp med flere sakristaner og andre som sier at nei, den skal stå sånn. Nei, sier jeg, den skal ikke stå sånn. Fordi gamle dager, da alteret alltid var mot veggen, så var alterkorset oppe. Eller på, ja. Så det, korset er ikke for dere, krucifikset ikke for dere, det er for presten. Det er nummer 3, 5 og 7. Så 2 pluss kors, 3. 4 pluss kors, 5. 6 lys pluss kors er 7. Ja. Skal vi bruke sånne, vi kan lage sånne mattetall og litt mystikk rundt dette. Tabernakelet, hvorfor er det tabernakel? Hva er tabernakelet for noe? Da kan vi gjerne også ha googlet og funnet på forhånd om paktkisten, og jeg har om dette i 7. klasse nå. Om bygging av Salomos tempel og alt mulig sånt nå. Så det er veldig gøy. I 7. klasse på skolen, ikke katekese. Og da ser vi hvordan tabernakelet med telt skjule sted, og så blir det etter hvert et tempel, og så får vi tabernakler hos oss, også er skjule sted, slags telt, i forskjellige utgaver. Da kan man gjerne hente inn bilder fra ulike kirker som ligger på nettet, eller som man har tatt selv,
Og så kan man vise at dette er forskjellige tabernakler. Hva det inne I tabernaklet? Jo, der Jesus Kristus. Han alt. Han summen av alle mattestykkene vi har hatt I dag. Det det. Han alt. Summen av alt. Så spør de gjerne om vi kan se inne I tabernaklet. Da sier jeg nei. Der går grensen. Men det skal få se noe som ingen andre får se. Det skal få lov til å se det der også. Kom. Skal få lov til å komme opp her? Så nå kan dere tenke dere at det cirka 7-8 år gamle. Ingen andre får lov til å se det. Dette helt hemmelig. Ingen vet om det. Så det greit at dere får... Dere må snakke med presten deres hvis jeg skal ha katekese, sånn at han blir litt beroliget og ikke... Åh, nå det noe pattesigarfunn på dette her. Men nå får ikke dere sett så mye. Dere må nesten komme opp. Det litt sånn litt viktig. Dette kateketisk, så det ikke noe farlig. Det ingen som biter. Du kan komme på den siden. Alter ikke bare et alter. Et alter skal være fast montert. Og alle har jo sikkert sett at presten kneler foran tabernaklet, sakramentet tabernaklet, og så kysser han alteret. I alteret det en relik ved sten. Og det kan være litt spennende å finne ut hvem som ligger her. Vi kan snakke om relikver og helgener og så videre. Her ligger i hvert fall Sankt Olav og et par andre. Og da kan det være greit, hva dette? Og så kan vi vise. Var det en sånn der lodd og sånt, så Maria passet på at ingen skal, alterduket skal flagge og sånt noe. Så her ligger en altersten. Og da det noen fra Sankt Frans I Larvik her? Ingen, nei. For nye kirker, de har ikke altersten her. For det ikke lov lenger, det har Vatikan bestemt. Det skal være I foten av alteret. Så da jeg var seremonimester I Larvik, så måtte vi lage et eget hull foran. Men I alle fall her ligger en altersten, en relikve. Vi kysser den. Det en gravsted, kan vi gå og si. Offerbord. Vi kan bruke mye tid på det, vi har ikke tid til nå. Men, så, når et nytt alter skal velsignes, så blir det salvet med olje, og så brennes det røkelse på alteret. Hvor mange steder på alteret brennes det røkelse? 4, søster Maria, ikke et hellig tall. Du kommer aldri til å bli sakristan I min menighet, altså. Hvis 4 ikke et hellig tall, hva det nærmeste hellige tallet da? Ja, det kunne vært det, ikke sant? Men det ikke det. Nei. Francesca. Har ikke du vært på katekese med meg, heller? 5. Ok. Så da det normalt. Det 5 røkelseskors. En I hvert hjørne. Og en I midten. Her. Vi bør ikke rulle av hele duken, men det greit at barna får sett. Shhh. Ingen andre. Mamma og pappa har aldri sett dette. Og da, hvis dere har... Må sette Maria reparere etterpå. Så har dere hatt søsken, og så eller storsøster eller storebror vært inne, og så kommer lillesøster eller lillebror, og så lærer de om akkurat det samme. Og så kommer de hjem, og så, dette har jeg erfart, skjønner for det noen foreldre som fortalte meg det. Det ble den diskusjonen hjemme ved middagsbordet, for da kommer liksom Tobias hjem og sier, «I dag fikk vi sett noe som helt hemmelig, for jeg egentlig ikke lov til å fortelle om det engang, men jeg må bare si det!» At vi fikk sett noe på alteret. Det var sånne hugget ut sånne kors på alteret. Og på at det sikkert så at de brant opp, brant bål på alteret. Ja, vi brenner røkelse, sant? Men bål, sant? Og da kommer storebror Henrik. Visste du ikke det? Åh, det lærte jeg I fjor. Mm. Så da har vi den diskusjonen om dette her, og så hvem som kan mest om alt dette og sånt. Så kommer foreldrene sin. Det visste ikke vi noen ting om. Ingen har lært oss det. Nei. Så da skjønner de at ok, kirkerommet så veldig mye mer enn 4 vegger, tak og gulv. Det masse spennende her. Og vi kan gjøre veldig mye ut av kirkerommet. Det en stor gruppe, det greit å ha delen opp I 2 eller flere grupper. For ellers så blir det veldig vanskelig å egentlig nå igjennom til alle sammen.